Da er Sogndal 2 i gang med oppkjøringen til 2023-sesongen, og trener Nils Tore Krossaug, hvordan status i dag? Ja, jeg synes den veldig bra. Vi har fått en god start, synes jeg. Spillerne har kommet og gjort jobben sin i ferien. Vi har testet og viser at de har vært grundige der, og jeg synes det var oppløftende start. Men den troppen som de har i dag, er den komplett, eller kan det bli endringer? Nei, det blir vel det i den gruppa som jeg har nå, som blir Sogndal 2-gruppa i 2023. Nå ble det jo et bra 2022 til slutt. Det ble jo opprykk, og hvordan vil du oppsummere det? Jo, det ble jo til slutt en flott sesong for oss. Sesongen forløp jo sånn at Årdal hadde jo et godt forsprang på oss og Fjøra. Men vi klarte nå å ta inn forsprang etter hvert, og det ble jo avgjort de siste kampene. Så vi er jo kjempeglade selvsagt for å få spille i Norsk Tippingligaen med våre gutter. Det er en flott arena med tanke på videre utvikling. Men viser dette at ingenting er avgjort før siste spark på Badl? Ja, det gjør det da. Absolutt da. Og det er noe, ting skjer jo i løpet av en sesong og i enkeltkamper. Man må jo på en måte alltid ha tro på at ting kan skje. Og så må man først og fremst gjøre sin egen jobb. Det er jo noe viktigste. Så uten å da skje det som skjer rundt oss. Hva var det du var mest fornøyd med i fjor? Mest fornøyd med treningsdisciplinen til spillerne. Samtidig så klarte vi å utvikle spillkonseptet vårt, og ikke minst treningsmetodikken. At den viser seg at vi treffer veldig bra på det når det gjelder innhold fotball, men også den fysiske kapasiteten. Hva var det som skuffet deg i fjor? Nei, jeg synes det ikke var noe spesielt så skuffet. Det er klart det kan være sånne enkeltkamper som ikke han var fornøyd med. Spesielt hadde vi en ute i Høyanger og som vi tappte der. Da leverte ikke vi ut ifra det som vi ønsker. Altså det vi skal stå for identiteten vår. Så da tok vi et litt oppgjør på det. Hvordan ser du på den avdelingen som de nå havner i Norsk Tippingligaen? Ja, han er ute å spille mot de han skal spille mot, og det er en spennende avdeling, litt nye lag, både for oss trenere og spillere å forholde seg til. Det blir spennende, et nivå opp, møte lag som er bedre selvsagt, og på det tekniske, taktiske planet så er det et steppe opp, så det utfordrer både spillere og trenere. Og så blir det også kjekt å møte både Førde og Florø. Ja, det er jo alltid kjekt med lokaloppgjør, så jeg gleder meg til å møte han Terje Rungse mot Førde. Det gjør jeg. Nå er de inndørs i Sognehallen, og hvordan blir treningshverdagen fremover? Nei, nå blir vi i hall nå til den nord åpner Fosshaugane campus. Da kan det bli en stund tid. Her er det fint å være her, så vi koser oss her. Hvordan blir det med treningskamper frem mot andre påskedag? Ja, nå er jo vi med på G19 nasjonal, og så har jo vi også vinterserien for G19, så da blir vel de to kamparenene som disse Sogndal 2-spillere kommer til å spille mest da. Så prøver vi å flette inn en treningskamp mot tredje divisjonsmotstander, så spillerne får kjenne litt på det nivået. Har de sett noe målsetting? Var overordnet målsetning, det er jo å utvikle det vi allerede har i forhold til måten vi spiller på og generelt innholdet ellers. Det er jo det som er målet, og det er utvikling vi tenker på. Vi har hele tiden å søke mer utvikling på alt vi driver med. Men da håper vi på jubel utover våren når kampene startet før Sogndal 2. Og jeg takker for praten, Nils Tore Krossaug.
Takk for det.